Alright, så hei som igjen, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så er tilbake med en helt ny video på min kanal. Vi er tilbake med Bed Wars, og omgangen her så spiller vi faktisk på PvP Rolls. Jeg prøver det med å gå fullt inn med mitt eget navn, ikke sånn, ikke et annet navn. Så det blir spennende egentlig. I dag så har jeg et lite tema å snakke med dere om, og beklager så masse for at det ikke så kommer med facecam, men jeg har bare så ekstremt masse å gjøre, så derfor kommer jeg ikke til facecam dessverre. Skal vi se, gir jeg det til han, ja, så kanskje lage en salmål. Uansett, skal vi se, det her vil skje, det er supert. Jeg skal ta også ta og få inn meg mat. Når det er blocks, så jeg tenker at jeg trenger så veldig mye blocks her. Han tror jeg skjønte av midten. Vi får se, jeg tror kanskje han her har muligheten til å komme seg nesten til midten. Skal vi se her nå, han er en halv stack med blocks som jeg kan bidra med. Ser ut som han kan komme seg til midten, ass. Se her da, så bra. Skal vi se her nå, nå tror jeg vi får en del utfordring her med tanke på spillerne som er rundt her, sånn at strømmer bare inn. Han tok det gullet, ok, da her har vi gul, skal se om vi klarer å lure oss under her nå. Og ta gullet som er her, for da får vi, ok. Spring tilbake. Ok, der har vi, ok, vi må ta han der. Uansett, det som har kommet i sted, det var at jeg har litt store planer, og derfor hadde jeg tid til å filme akkurat en facecam nå, for jeg må lade opp facecam mitt. Vi gjør jo, det er sikkert å prøve å ta det. Men ja, det er sant, vi har ikke tid til å ha fiskene med, for jeg må lade opp siden jeg filmet andre videoer i sted. Skal vi se, nå må ikke du stoppe, altså, nå må ikke du stoppe, for nå vi kan ikke miste det der, kom tilbake med gull. Vi kan ikke miste det gullet her, altså, da er vi litt rann i deep shit da. Men skal vi se her nå, bue, der og der, ok. Da har vi den nest beste bua. Jeg er superfølgelig med den bua egentlig, teknisk sett. Skal vi se, foretrekker meg bare en del av gullet her. Nei, men det, blonsjen her. Og så tar jeg med litt mer av den. Uansett, nå er jeg på skole av tema uansett hele tiden her. Det som basically er at jeg har veldig store planer for YouTube og... Ja, generelt YouTube da, YouTube-videoer og sånn har jeg veldig store planer. Problemet er at det kan være ganske risikabelt, for det kan være at jeg mister en del visninger. Det er det som jeg er litt bekymret for, og er veldig redd for at enkelte av dere kommer til å kanskje ikke like det. Skal vi se om det er denne vi bør. Skal vi se her nå. Kom igjen da. Please. Yes, herlig. Herlig. Skal vi se her når vi får tak i, ja, en til, please. Ja, så har jeg en del store planer. Jeg kan dessverre ikke røpe eller si noen av mine store planer. Jeg har også andre planer med større YouTuberer, så jeg tror kanskje innholdet på kanalen kommer til å bli ekstremt kult fremover. Har i hvert fall litt større håpninger på at det blir ganske kult. Skal vi se om vi får til å ta han der. Åh, det styrte nærmere den der, ass. Kan du se, da tok vi en herlig. Altså, det er jo bare to skudd med bua her når vi ikke har på samme. Men det er sweet. Men skal vi se her nå, det er så i hvert fall ingen av dem her på blå. Jeg skal ta også stikk, og skal jeg prøve mitt beste, og prøve å ta ut en ny base. Jeg skal prøve det, altså en mot kanskje 4-5 stykker. Det kommer bli ganske spennende, så jeg er subsvent. Jeg må prøve å være litt risky noen her også. Skal se om kanskje utfordringer kan gi meg med å prøve å komme på toppen. Jeg ser at det er en person oppi her. To, kanskje? Ja, uansett. Vi skal prøve, jeg skal prøve en pass til. På å få meg opp og prøve å ta den der, altså. Der gikk Yellow, ditt lag ut. Supert, de går bare mot seg det der. Skal vi se her nå. Du kompis, du er blå. Der står du, eller der står dere to med deg. Skal vi se her nå. Hvis jeg klarer å ta han her da. Det er sånn, nå er jeg bare med å ta han her. Og jeg har det beste armoret. Det er ikke så god han her har. Men jeg skulle ha muligheten å ta med meg i jorda med et halvt hjerte igjen. Herre Jesus. Å herregud, det er så risikabel nå altså. Ok, men skal vi se her da.
Gulag, det dessverre ut. Vi skal prøve, eller jeg skal prøve å ta det. Jeg kan ikke prøve å risikere noe når jeg har så lite liv igjen. Det superviktig at jeg ikke gjør det. Kan vi se her nå, det som rød. Sånn, jeg må huske det. Jeg klarer ikke å huske det lenge, herregud. Uff, når jeg ikke velger laget selv, så klarer jeg ikke å huske det. Kan vi se her nå. Sånn, vi rusher mot det gule laget for å prøve å eliminere det gule laget. Kan vi se her nå hva sånn utfordringer de vil gi meg. Kan vi se her nå, der går vi ut med dassepinnen. Det går bra. Du skal ikke få lov til å være en Skybase, kompis. Skybase er fyfy. Hvorfor treffer jeg ikke den her da? Kom igjen da, der ja. Herre Jesus, om jeg lurer. Hva skal vi se her nå? Ok, de har gearet opp i alle fall. Åh, for det så dårlig med bue i dag. Herre Jesus. Nei, jeg er så dårlig med bue i dag. Jeg visste at du skulle komme til å rushe meg, kakemannen. Kakekaninen eller sånn. Hva skjer nå? Skal vi ta opp bare bue her, kanskje? Skjer jeg, det er helt utrolig hvor dårlig jeg er til å kjøpe bue, ass. Det er utrolig hvor dårlig jeg er til å kjøpe bue i dag. Hva skal jeg si her nå? Jeg ser at du prøver på noe lurt her nå, kompis. Neida du, det får ikke lov til. Selvfølgelig som at det bom på skuddet her. Hva skal vi se her? Minifjump. Minifjumpen. Du har også bue, ser jeg. Du har også en bue, ser jeg. Oi, sånn. Der kommer han, ja. Der kommer han, ja. Au, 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 au. Åh, så datte han der. Nei, åh. Det var kult, men han der var ganske gear up da. Han der hadde det beste armoret eller pakka. Det hadde jo ikke jeg. Så det var jo egentlig ganske risikabelt om jeg gjør. Men jeg levde jo egentlig ganske på kanten hele tiden der da. Jeg hadde jo ikke de beste tingene der. Men det så jo bra. Skal vi se her nå da. Nå er det bare noen få igjen. Det er supert. Det går mot seier. Skal vi se her nå. Sånn. Der trenger jeg det der. Blocks, ja, kan du ta med det. Jeg har en stack med mat i meg. Jeg trenger det helt heller, men skyter jeg. Jeg tar med det, lel. Jeg gjør det. Jeg springer etter mitt akkurat nå, og så tar jeg med gullet som jeg har der. Skjer også noe grønn rushet i midten. Jeg har forslaget til beste armene du kan kjøpe av gull og sverd. Skulle gjerne ha det bedre, men det har jeg dessverre ikke. Skal jeg se her nå. Skjønne hva det er bedre her. Så har vi gull, grønn, men jeg, som er borte der, som røst i tønne. Ok. Kan vi se hvor mye gull vi kan få for å bare run her. Ser at det er sånn stekka greier, så da får jeg to her. Hva får vi her? Her får jeg en ting. Ok. Kan vi se. Åh, takk, takk. Tusen takk, tusen takk, tusen takk. Åh, tusen takk, tusen takk, tusen takk, tusen takk. Åh, tusen takk, så ja, du kan ta det der du, kompis. Ta det der du, ta det der du. Sitter du tilbake. Kan vi se her nå. Minusium kommer sikkert å blokke seg inn etter annet, siden han hadde en del... lure ting på gang. Kanskje jeg får, eller han der ser jeg har en bue i alle fall. Så han der blir litt riske. Kanskje jeg må ha en bue selv for å ta han der ut. Minifjump holder på å beseire og holder på å fighte folk på sin egen base. På sin territorium, så det kan bli ganske heftig. For å se hvordan den matchen kommer til å bli. Jeg bare kommer til å springe nedover det her også. Der tok han et hit. Damn. Det var intensivt. Skal vi se her nå. Kjøper jeg bua her. Jeg har bryt meg så mye om bua lenger. Vi har den der. Supert. Bare kaster frem meg gullet. Headshot. For nå er jeg supergira på å ta han minikjumpen her. Skal vi se her nå. Vil du pikke igjen eller vil du pikke igjen? Det vil du, vet du. Vil du pikke igjen? Herlig. De frøsja deg. Der tok vi den ut. Herlig. Og han skal ha en sted der. Og han er kunnet å skade oss. Åh, hvis jeg ikke har tatt de to pillene der, så har han kommet til å ta oss på to hit sånn her. Det er jeg garantert og supersikker på. Åh, Jesus, det var egentlig sånn, det var veldig skabelt også, egentlig. Åh, herre Jesus. Men det gikk egentlig ganske bra. Og filmen ganske sent på kvelden, egentlig. Det ble jo litt til på morgenen når de var her. Og filmet. For det kommer ikke noen som rusher meg og sånn. Det liker jeg, det liker jeg. Det var ikke så veldig mye fokusering på det der. Nå ser jeg at han er det siste. Nå må du springe, kompis, for nå ser du at det kommer en person her. Og han død. Herlig, herlig, herlig. Det er så kult. Good, good game, boys. Herlig. Åh, det er så kult. Det er så kult. Vet du, jeg må si tusen hjertelig, hjertelig takk for at dere så på videoen her. Det var vi klarte å spille Bed Wars. Takk til dere som spilte som ikke... Prøv å rushe og prøv å ta det litt med hele tiden.
Det synes jeg superartig når jeg får til en ganske bra recording. Så fortsatt ikke sånn, så blir det enda mer recordinger, sånn som jeg har mange YouTuber helt frem til vi får Nick. Så jeg må si tusen hjertelig takk. Håper virkelig dere får ha en fin dag. Dere får ta og sette en like, kommenter, og så får dere abonner, så får dere ha en riktig god dag videre. Og takk skal jeg si. Ok, ha det bra.